Ja, da er vi tilbake til poprock-arrangering av Lisa gikk til skolen i, med bass og piano. Jeg tenkte vi skulle få på trommer denne gangen her. Bare før vi gjør det så tenkte jeg skulle bare si at den rytmen som er på de fire siste taktene her med bassen, den kan gjerne ha en åttendel etter her på den måten her. At vi tar først åttendel, nå tar jeg og trykker tre der. Da trykker jeg pila for å komme til neste åttendel. Og så trykker jeg, skal vi se om jeg ser at jeg har, er det riktig oktav? Ja, det er, for det er den oktaven som er to oktaver under vanlig C-en. Egentlig så skulle man tro at tonene skulle være i oktaven under C-en, men bassgitaren klinger egentlig en oktav under enn det som står notert, så derfor så blir det sånn. Da trykker vi på en G her. Hvis jeg trykker tretall der, og så får jeg en G der. Sånn. Og så trykker vi Escape. Og så trykker vi tretall der. Og pila til høyre. Og så en tast A her. Og så gjør vi det samme her. Skal vi trykke Escape. Og tretall. Og så pila til høyre, for da ser dere det blir blått på den åttendel som vi vil ha den nota på, og så får vi den. Det skaper ofte litt mer driv, for den forrige rytmen stopper litt opp der, så da er det, hvis dere hører nå, jeg kan spille herifra. Trykker på nota der, og så trykker på P, play. Det funker. Men da skal vi prøve å sette på trommer. Og hvordan gjør vi det? Jo, vi tar først og lager på Create Instruments. Da ser dere, det står en I der, så det betyr at vi egentlig kan gå rett på og trykke på I. Så kommer vi inn der vi kan velge nye instrumenter. Og så finner vi Percussion and Drums her. Og ikke timpani, for det er pauker. Vi velger drum set rock. Add to score. Og vi skal ikke ha det øverst, for trommen skal alltid være nederst i partituret. Trommen er nederst, bassen like over, piano over og stemmen på topp. Det er vanlig partituroppsett. Så. Da er det altså å skrive inn noter. Og hva er det som er typisk trommenoter da? For det første må vi vite hvor trommene ligger hen da. Og da drar vi oss opp til C4-oktaven der. Og så, for de som ikke skjønner hvordan vi får tak i det keyboardet, så er det å trykke også på den på keyboardet der. Så kommer det keyboardet fram. Så bruker man Z og X-knappen for oss å gå mellom tavene. Det som er typisk for stortromma da, den ligger på, for det første ligger stortromma på F-en her, det er litt uvanlig, men den ligger i hvert fall på F da. Og stortromma følger, det er i hvert fall hovedregelen i vanlig rock, det er den følger bassgitaren. Og så har gjerne skarptromma, den spiller på toeren og fireren veldig ofte. Det er i hvert fall veldig vanlig rytme. Det finnes mange trommegruver, men nå skal vi ta en enkel en, og den mest vanlige. Og det gjør man, skriver man på den måten her, at man tar nå og velger takta. Og så tenker man stortromme og skarptromme som to tangenter på en måte på et piano. Og da vil det se ut sånn. Hvis vi nå tar første tone, vil da bli en firedel. Skriv fire. Og så trykk ned A-en. Nei, ikke A-en. Det var det vi ikke skulle gjøre. Vi skulle trykke F-en, for det var det som var stortromme. F-en der.
Da hører vi det kommer en stortromme med ganske mye etterklang, men det kan vi ordne på senere. Så tar vi en treer, så vi får en åttendel der. Og så tar vi en åttendel igjen på skarptromma. Nei, på stortromma mener jeg. Og så tar vi en firedel. Og så spiller vi på F-en, og så på høy C igjen. Da har vi laget en typisk trommerytme for bass og skarptromme. Da ser vi at skarptromme kommer på treeren, nei, på toeren, unnskyld, og fireeren, mens basstromme har nøyaktig samme rytme som bassgitaren. Den kommer på første slaget, smukk, og så på en måte på 2,5 slaget der, og så på rett på treeren. Så da følger vi den. Vi kan jo høre oss en del klinger da. Bare akkurat den takta. Play, trykker vi da. Ja, da er vi i gang. Trykker på mellomromstasten for å stoppe. Men det er veldig vanlig at det er type hi-hat som går på åttendelen over her. Og for å få det til, så må vi gjøre noen grep. Skal vi se. Skal bare ta oss og få fram, hvis jeg nå får fram den keypaden. Den keypaden kan dere velge fra window og velge keypad der, eller Ctrl-Alt-K da. Og så kan dere fargelegge takta og trykke på 2, for da gjør dere om det som vi har gjort nå til en annen stemme. Og så legger vi nå på hi-hat over der. Så nå må jeg bare se om jeg husker hvor hi-haten lå. Det kan jo bli spennende. Før vi skriver så kan jeg ta oss og prøve å finne den. Da den er oktaven over her. Og jeg tror den er på en av... Se. Nei. Nei, fant den ikke. Se, får ta og så få vekk det instrumentet, for nå trykte jeg på i-en også. Jeg prøver det. Tar en oktav ned igjen da. Se. Der var den ikke. Vi prøver oktaven opp. Der fant jeg den. Det er G og Y tastene. Altså G og AS da, hvis vi ser på i andre oktav. Og da kan dere skrive det som åttendeler her. Klikke på den. Klikke på tretallet så du får åttendeler. Og så trykke på G-en. Da får dere en hi-hat. Og så trykke på play. Ja. Og det vi gjør nå, det er veldig enkelt, fordi da tar vi bare og så trykker på R for repetisjon, og så skriver vi bare det helt ut. Det vil si siste takten bør vi stoppe rytmen litt. Og den siste rytmen kan, ja, da kan vi vurdere hvordan vi skal gjøre det, men hvis vi nå tar oktaven ned her, ja, og så tar vi for eksempel fire deler, og så tar vi en... Og så skriver vi nå F, og så en C, og så en lang tone der, vi tar den med femmeren, og F, nei, skal se nå, sånn, fort gjort å komme bort til tingene. Så kan dere trykke på 2 etter at dere har farglagt takta, så kan dere skrive over da med hi-hat. Og da var det hi-haten igjen. Se om vi finner den nå da. Det er G-en der. Og så
Og her kan det være da gjerne en et crash-symbol. Men nå, det vet jo ikke jeg i morgen, skal vi se. Vi ser. Man får prøve seg litt fram. Skal vi se. Men det er jo bare tull. Skal vi se, må bare... Der var den. Crash-symbolet er på G-en. Den er fin å ha på slutten. Og da kan vi trykke på den femmeren der. Og så sånn. Skal vi se. Så hører vi. Det er ikke så verst. Det eneste vi glemte nå, det var at bass-gitarrytmen, den forandrer seg jo midt i, og da bør vi også egentlig forandre stortrommerytmen her. Så jeg vil da ha forandret den til åttendeler. Bruke pil der, og så skal vi se, må sette på set der så får vi riktig oktav, trykke på en tre der, ja, og så sånn. Så gå til neste tone, den skal også være åttendel da. Og så klikke seg videre til neste tone, og så sette på en F-tone der. Og så Escape, og så klikke der. Og så trykke på repetisjon. Nå tror jeg det blir fint, for da ser dere at, at dere får, vi får akkurat samme rytme i stortromma som i elbassen, og det er fint. Hvis vi nå hører herifra for eksempel, trykker på P. Ja, klinger helt ok. En trommeslag vil jo variere mye mer enn det som står her, men det er helt greit å bare skrive sånn. Det som noen vil variere på, det er å ha åpen hi-hat her. Og da kan man, det, altså noen åpne hi-hat, det kan være fint å ha. Kan jo prøve det da, skal vi se. Noen vil ha åpen hi-hat akkurat sammen med skarpen, det kan vi prøve. Da trykker vi på Y. Nei, det ble feil. Det var fordi at vi hadde feil oktav, ja. Vi får gå på en oktav, trykker på den tonen der, og så en Y. Og så får vi... Trykk på Escape, og så gjør vi på trykk på samme tone igjen, og så en Y. Da har vi fått open hi-hat på 2 og 4. Da trykker vi bare på repetisjon. På de fire første taktene. Kan vi høre hvordan det låter. Men skal se. Det skulle jo være, skulle jo liksom være da en Y der da. Se. Men ja, det skjønner jeg ikke noe. Men det er i hvert fall lært en måte også å sette på noter da, i trommenoter. Det går an også å gjøre ting litt enklere i begynnelsen, for eksempel ikke ha med skarpen i begynnelsen for å skape litt oppbygning. Kanskje bare skarpen på fireren, for eksempel. Skal vi se hvordan det er. Eller, ja, prøver det de fire første taktene, så ser vi hva som skjer. Oppbygging.
det var det jeg tenkte jeg skulle si litt om. Da kan vi avslutte.